Du kaster deg selv under bussen akkurat nå, Rob. Jeg prøver å hjelpe backe der nå. Randiole sto basically på et lik uten å reporte i sånn 5 sekunder. Jeg bare kikket på den. Så er du som har reportet? Selvfølgelig er det jeg som har reportet. Du sto på det like sånn sikkert 5 sekunder uten å gjøre noe. Ja, men Randiole er det ikke. Det er jo bare ut av det. Men det er ikke Rob heller da, fordi du er jævla sinne. Og navigation. Så det er Ruben. Slepp deg, jeg blir voltet ut! Nei, Fred prøvde å pushe Rob her sånn fra sånn navigation. Det gir jo ikke mening! Det er verste! Men sier du at det er Sander, eller Pelle? Nei, fette seriøs. Jeg kommer til nå. Nei. Nei. Ja, nei! Jax? Du må gjøre det jævlig bra i dag, for jeg suger så mye på. Jeg klarer ikke dette, så Jax, you're my man. Der ja. Jeg tror jeg bare følger Jax, fordi når jeg går alene som imposter, så går det alltid dritt dårlig. Nice. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jax? Yo! Ja. Jeg fant det nederst på shields, helt nederst til høyre. Ok. Jeg kan klive Randulle for Dekel i hvert fall, men ikke den andre. Pelle, du løper jo den retningen når reaktoren gikk. Så du noe der, eller? Jeg hadde tenkt å løpe jeg også, for å se hvem som ble drept der. Jeg så ingen der. Jeg løpte mot navigation. Men det var, jeg så deg, Randulle og Dennis i samme rom. Det er det siste gang jeg så Dennis levende i hvert fall. Ja, når du gikk inn på electrical, ja. Sondre, hva gjorde du når reaktoren gikk? Jeg så Sondre gå ut fra toppen, men jeg vet ikke om han har vært helt der nede. Jeg har ikke vært helt der nede. Jeg var i O2 og gjør oppdrag, men Henning kom løpet oppover fra det området når den reaktoren gikk. Det kunne jo vært en perfekt distraksjon. Jeg møtte noen i navigation. Jeg husker ikke hvem. Og det var Sondre, var ikke det? Ikke i nav, for jeg var på venstre siden. Du møtte meg, Henning, i starten i hvert fall. Ja, jeg møtte noen i navigation, så gikk jeg rett opp, og da sa jeg Sondre gå forbi meg når reaktor gikk. Ja, og så gikk jeg ned, og så var jeg inne på admin når reaktor gikk, og det var Pelle. Og så når jeg var ferdig i admin, så møtte jeg Bye Bye oppe til venstre i kafeteriaen. Ja, Per, nå så er jeg ikke noe søs på Pelle og Bye Bye. Nei, jeg er ikke søs på Randulle heller. Fred var vel også ordnet reaktoren, var det ikke det? Jo, jeg har det. Jeg gikk derifra over, og da var det jeg fant. Skipper den i hvert fall. Ja. Keep your eyes peeled, boys! Sander, du er dårlig på swipe card. Hva? Jeg tok det på andre forsøk, bro! Tror jeg er dårlig på swipe card. Det er lenge siden jeg har spilt. Jeg har så sykt dårlig alibi hver eneste gang vi spiller, at det er nesten ikke morsomt en gang, vet du. Nei, der er Jax! Åh, jeg burde vært raskere, hvorfor gjorde jeg det da? Oi da. Nå er det mye folk her. Jeg chiller en litt i vent. Der var Randulle. Der er Jax. Ok, vi går ut, vi tør ikke å stå her for lenge, ass. Nå kommer jo faktisk Randulle inn dit da, nå kunne jeg faktisk ha tatt den. Åh, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg tør ikke å gjøre ting, det er det som er problemet. Nei! Faen! Nei. Hva gjør vi? Ja. Han lå midt på emergency-knappen, han. Oi. Og Ruben lå midt der, i kafeteriaen. Da vil jeg si at Sondre er good, og vi to som var... Ja, vil du det?
Ja, fordi Sondre synes jeg er litt søss også, ja, men det er mest fordi jeg ikke har sett ham noe sted, da. Han var electrical når vi var stengt under storage, så gikk vi inn i electrical, da sto Sondre der alene. Ja. Mm, men hvor sikker er du egentlig på Henning, da? Kanskje Henning prøver å lage et alibi for sin venn? Jeg sliter med å tro at det er Henning, og Sondre kastet ut en ganske wild accusation mot Henning forrige runde, uten egentlig å ha blitt noe særlig fremprovosert. Nei, det var altså, det jeg synes det var en merkelig bevegelse. Jeg gikk og sjekket nav etterpå, der var det ingen, men kanskje hvis jeg hadde gått lengre ned og sett i Otto, nei, i Shields, så hadde det ligget noe der. Hvor har du gjort tasks i den runde her, Sondre? Som du så løpte vi ned i starten i nærheten av hverandre, så gikk jeg inn på admin og gjorde tasks der. Uh-huh. Så gjorde jeg i båndet av høyre av storage der, den du drar og slipper ut søpla, så møtte jeg deg. Nå må vi vant! Da gikk jeg inn i electrical. Ruben var mitt eneste alibi, så jeg ville ikke drept han, for han sa gjør det scan. Jeg søs på Sondre, men vi har ikke mye igjen på tasksa. Vi burde begynne å valte et eller annet, tenker jeg da, men det er ferdig med tasks. Jeg skipper. Men vi er snart ferdig med tasks. Jeg synes vi kan bare kjøre gjennom. Ja, det er sant. Du er frem på oss, så sa du det. Ja. Helvete. Nå, det er lite tasks. Å, fytti rakkeren. Dette er jo ikke bra. What to do? Fader, jeg kommer jo over alle her, jo. Det er på kameraene. Ja, okay. Det var i hvert fall ikke meg. Jeg var sammen med Bye, han gjorde ikke noe gjernt som jeg kunne se. Nå er vi nesten ferdige med tasks, ass. Hvem er som har en tasks nå? Jeg har en igjen på Otto. Ja, da, jeg har ingen igjen. Jeg følger etter deg, Randulle. Mm. Sikkert du ble ferdig med den, Jonas? Nå er det, akkurat nå tror jeg det er tryggere å bare... Ja, nei, jeg er ikke sikker på at jeg ble ferdig med denne, faktisk. Men akkurat nå tror jeg det... Sondre var søs mot Henning. Jax sier ingenting. Jeg er veldig på Jax og Sondre, ass. Okay. What? Det hadde vært utrolig dumt av meg å drepe Henning, da. Men du kunne finne på hjertet. Du er desperat. Det er med at jeg går fort opp. Jeg hadde mye heller drept deg i denne runde her, Andrulle. Jeg hadde det alene halve runde. Men Sander, hør her nå. Hvis vi stemmer ut noen nå, hvis vi stemmer ut en feil person nå, så trenger de bare drepe én til for å vinne. Ja, jeg er helt med på sikkert. Hva er tryggest? Stemme ut noen? Eller bare en eller to, det er jo samme det da. Jeg vil bare poengtere at det er Sondre og Jax, men jeg skipper for vi får gjort task. Ja, da tar vi Sondre da. Jeg ville det forrige runde, jeg. Nei, ikke meg. Jeg blir med. Jeg gambler. Å, dere gjorde det også, ja. Fy fader. Nice try. Jeg redde deg, husk det. Jeg kunne drept deg forrige runde. Hadde jeg vært sløs, hadde jeg gjort det innav. Nei, nei! Ja, fy faen! Wey! Hey! Hvor er killsen da, Fred? Jeg drepte Sondre. Hva gjorde du det? Ja, jeg håpet du skulle drepe den. Det var Fred og Jax? Ja, faen! Men han tok ikke siste tasken når du sto på den. Da var det flaks vi ikke trukket deg da, Sondre. Hvorfor sto du ikke på hva jeg sa? Jeg var uskyldig, jo. Good round. Jeg liker at du bare gikk og reportet alle er drept, da. Det var ingen som tenkte på det, da. du var sneaky, Fred, ass. Ja, nei, hva faen, jeg var sneaky. Jeg hoppet ut av vent, og så står jeg meg, og så hoppet jeg inn igjen, og så hoppet jeg ut igjen, og så hoppet jeg inn igjen, og så bare begynte å løpe. Ja, for jeg så deg ikke da jeg kom til report-benten, så trykker jeg report, og så blir jeg drept, og nei. Ja, det var Jax. Og det var Jax? Ja, det var ikke meg. Ja. Jeg rakk ikke å komme til emergency, jeg føler du stakka. Ja, selvfølgelig sikker av om du driver og venter. Ja, jeg drev og følte med på det der admin-panelet der, og jeg så folk vente, så jeg tenkte jeg skulle gå ned og bøste noen elektrikål. Komme ut av venten, men da hadde jo du gjort det før meg, da. Ja. Eit, uffa meg. Ikke bra. Ikke bra.
Hvordan kan du Rob? Kan jeg bare starte med å si et eller annet? Ja. Ja. Rob var oppe i navigation, og så sto han der, og så gikk jeg helt ned i bånd, og plutselig er Rob der. Hva har du til æreste? Er det noen som kan fortelle meg hvordan han fikk til det? For han gikk ikke forbi meg. Nei, men jeg har ikke vært i navigations. Du var øverst. Nei, jeg var i O2, og så gikk jeg ned til communications. Det er det jeg har gjort. Ja, men jeg gikk også ned til communications, men du bare poppet opp der. Du var jo i navigation, jeg så deg. Er det her noe sånn der aggro måte å få ut en uskyldig på fra starten? Før du gikk, du sto der når jeg gikk, og så kom jeg ned, og så er det Men jeg hadde håpet, Jonas, at til tross for historien vår, at dette ikke skjedde. Jeg må agere som om det som var i videoen din akkurat har skjedd, ikke sant? Men jeg er veldig glad i deg da, men jeg har lyst til å ha deg ut av dette romskipet. Du er glad i meg, men du vil ikke ha meg her, ok. Jeg synes jeg så Rob i navigation, jeg gikk inn der sånn nå. Jonas, jeg skjønner ikke. Ruben, har du stemt på meg nå? Ja, ja. Alle har stemt på deg. Hvorfor? For du var jo i navigation, jeg gikk inn der sånn nå, og så sier du akkurat at du ikke var der. Ja, men jeg har bokstavlig talt ikke vært på navigation, jeg har vært på O2, og så har jeg vært på communications. Jeg kom inn, ja. Åh, ok, nei. Hør nå, Ruben. Jeg har ikke vært på navigation, hvorfor sier alle jeg har vært der? Da er det bug, da. Du var på O2, da. Du kaster deg selv under bussen akkurat nå, Rob. Jeg prøver å hjelpe back der nå. Randiole sto basically på et lik uten å reporte i sånn 5 sekunder. Jeg bare kikket på den, så er du som har reportet? Selvfølgelig er det jeg som har reportet. Du sto på det like sånn sikkert 5 sekunder uten å gjøre noe. Ja, men Randulle er det ikke. Det er jo bare ut av det. Men det er ikke Rob heller da, fordi O2 og navigation. Så det er Ruben. Jeg blir valgt ut! Nei, men Fred prøvde å pushe Rob her sånn, for han sa navigation. O2 er nede! Det gir jo ikke mening! Det er verste! Sorry! Men sier du at det er Sander, eller Pelle? Helsike, altså. Dette blir jo... Jeg skjønner ingenting. Dette er ikke bra. Men han var jo på O2, og så gikk jeg ned. Og så plutselig er han der. Nei, det der gikk ikke mening i mine øyne, altså. Hvis ikke, som jeg ser tilbake på recordingen, da jeg dummer meg skikkelig ut hvis det er noe annet, altså. Let's go! Nå er Henning dev. Enten er Henning dev, eller så er noen andre dev. Nei, alle lever. Det er vel døtte. Du kan ha Jax da meg nå. Please no, Jax. Please no. Please no. Ok, Jax er good. Jax er good. Der er vi! Skal vi se hvem jeg dør nå? Henning var det jeg fant. Men Pelle, jeg må starte på å si det fra forrige runde. Hva da? For det så du om like lå der i det hele tatt? Jeg så ikke noe like. Jeg gjorde det i Electrical. Ja, men jeg vet det. Jeg så faktisk ikke like. Eller jeg tippet kanskje du på en eller annen måte sto oppå til for å skjule det eller noe. Men jeg kunne jo reportet, og du sto der kjempelenge uten å reportet selv. Ja, jeg la ikke merke til noe som helst der inne, liksom. Men så ikke du at du kunne reportet? For du kunne reportet sikkert 5 sekunder før jeg gjorde det. Ja, nei, jeg sto bare der og gjorde tasks, jeg. Ja, du merket ikke den store report-knappen nederst til høyre. Nei, absolutt ikke. Jeg vet det er megasøs, men helt ærlig. Jeg kunne fint ha drept deg inne på Electrical nå, liksom. Og Ruben, når vi var alene ved, hva er det heter, comms? Ja. Ja. Ja, altså du kunne hatt cooldown, men, eller det er ikke sikkert. Men hvor var det? Ja, det var i medbay helt øverst. Ja, ok. Så jeg tror det er Fred. Unnskyld meg, Jax. Jeg blir med på Fred, men jeg synes de første rundene skal være litt loose cannon. Ja. Så vil jeg bare si en liten bønn for Rob. Jeg håper han har det fint oppe i himmelen. Jeg savner deg, kompis. Jeg savner også Rob. Kan vi bytte ut Fred med Rob? Kan vi ikke gi Ruben til Rob? Vi offrer Fred til verdensrommet, da. Jeg stemmer Ruben, så kan dere velge enten Ruben eller meg. Det blir deg.
Jeg vet hva Jax har stemt på, i hvert fall. Ja, for han er jo på laget ditt, igjen. Dette blir spennende! Nei! Du er så rasse, Jonas. Ok, det er bra, fordi Rob har bevist at han er en jævlig god imposter. Så jeg føler meg trygg på den. Men da får vi bare satse på at den ikke blir noen crazy ass fullt på, da. Den blir litt så vanskelig. Det er så vrient, fordi... Fader, altså. Egentlig har jeg bare lyst til å få ut Dennis først. Men han er faktisk ikke på kamera, hva er det for noe? Jeg pleier alltid å være på kamera. Fake litt desk, start med ro. Fader, altså. Jeg er stressa. Pulsen begynner å gå opp. Folk er så samla. Må komme seg litt vekk. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tipper det Dennis er på security nå, noe som gjør meg litt sånn... Shit, det er ikke bra. Yo, Jax. Jeg er så blank på hva jeg skal gjøre. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har vært så mye synlig. Det er det som er greia. Og det ødelegger. Nå så alle at jeg ikke med pelle. Det går ikke. Aity paity, only one league. Rolig runde! Det var en veldig rolig runde. Ja. Hvor var det? Det var rett utenfor admin. Liksom i krysset. Fra kafeteria og ned til storage. Men dere vet jo det at hvis det ikke er noen som er drept, så er det Sondre. Ja, det pleier å være. Dere har allerede tatt meg på det så mange ganger at jeg ville aldri latt det gå så lang tid. Det var faktisk feil. Jeg stemte på Ruben. Var det noen som tog Dennis i admin, da? For veldig mange evigheter siden. Lenge før lyset gikk. Det var når du var O2. Nesten hele starten, ja. Når det var O2, så jeg den i siden min. Det slår aldri feil, ass. Ingen kills. Men hva gjorde du etter coverage, Sandra? Det slår aldri feil, jeg har klipp som bevis på at det slår feil. Jeg så på kamera at Rob gikk i lag med Dennis inn på admin. Hva sa du, Ruben? Ja, vi var inn på admin en liten periode, ja. Men det var jo sånn 2 sek. Det var før O2, det. Det var før O2, det. Jeg husker... Hvor gikk du etter storage, Sander? Nei, jeg var ikke storage, jeg var på upper engine. Jeg tok ferdig den der siste pila, og så gikk jeg tilbake igjen, for jeg var ferdig. Men ærlig talt, nå er det bare å stemme ut en person, og så bare gjøre ferdig alle oppgavene vi har stemt. Jeg er ferdig med alle tannene. Hvor var det Rob da vi stemte på? Det var Ruben jeg stemte på. Skjer det her igjen? Hvor stemmer du? Alle stemmer! Ikke lov å snakke mer! Alle stemmer på en person. Stem. Du har ikke... Det siste du sa var så... Fy faen, altså. Jeg hater livet mitt. Stem bye-bye. Jeg føler synd på Rob, jeg sier at jeg tar og stemmer litt. Ja, jeg har ikke lyst til å stemme på bye-bye, for jeg føler jeg var... Jeg føler så synd på Rob. Du må stemme på noen som... Vi er jo ikke bøndis, bye-bye. Eller, du stemte på Ruben, da. Jeg får stemme på Ruben. Jeg håper om... Hva? Jeg trodde du stemte Hvorfor på meg? Jeg fikk så dårlig samvittighet for Rob, så jeg måtte stemme noen andre. Ja, men jeg har jo lært at det er feil. Har du det? Fader ass, vi burde ha tatt sånne der. Åh. Irriterer meg. Oi, det er dritfå tasks. Ja, vi må være raske, ass. Her er det killing spree her, ass. Alle er jo samlet. Hva gjør vi? Jeg er jo helt blank, da. Ja, vi har tapt. Vi har tapt så jævlig også. Jeg vet det! Jeg så på kameraet, det er Rob og Fred!
De sto og dansa i gangen rett opp! Hæ? Jax, vi vibet jo, du kan ikke tro at det er oss. Ja, ok, hvem tar vi først da? Rob? Kan dere avfall hedre at dere fucka meg over sist og ta Fred? Vi skal ta Fred etterpå. Jax, vi vibet. Vi går i gangen der og dansa. Ja, og så sier jeg så ærlig, så skal jeg faktisk skippe volten her, for jeg ville aldri gjort det mot dere. Du kunne jo bare stemt deg selv. Jeg så bare to døde lik på cams, jeg. Jeg satt og så på cams mens jeg drepte. Før dere tar meg ut, kan jeg bare få lov til å drepe Jax, bare sånn, for en gledens skyld. Ja, kjør på. Ja, takk. Og så kan dere stemme meg etter det. Jax! Bare vent. Ok. Nei. Aldri! Ah. Jax! Jax! Jeg stilte meg til og med opp til slakting her. Ja. Jax skal ikke dø. Takk skal du ha, brorsan. Vær så god, broren min. Nå skal du få lov til å vente de 100 sekundene, ass. Jeg vil bare poengtere det at det gikk første runde. Det var det en som døde. Det gikk en evighet. Og det var ikke jeg som var sus. Ja, det er egentlig sykt. Jo, men all the record. Jeg må bare si at vi hadde ikke så veldig mye valg der, fordi dere begynte å nærme dere tasks, så da måtte vi bare ta en sånn... Ja, det er fordi dere ikke drepte første runde. Jeg drepte meg med den rom. Foran kameraene. Sitter og jobber med det nå, hva som skal være de forskjellige tiersa, og hva det skal... Oi, hei, Ola! I'm back from the dead! Nei, Fred, det var sånn skott på kameraene første runde her. Bare stemme. Det var meg, men det gikk fra kameraene etter at det hadde gått. Jeg sa jo til og med at Rob har gått inn i lag med det. Ja, jeg satt og rage hardt. Jeg synes det er litt sånn slemt av dere la meg drive med Jax også. Jeg synes det er litt slemt. Men ingen brydde seg om det du sa, Jax, for alle var så interessert i det at kun én hadde dødd, og jeg er med! Unnskyld, Sandre. Det kom fra.